Det gleder meg meget at norske og islandske venner nå tar initiativ til å etablere foreningen Snorres venner med det formål at styrke båndene mellom Norge og Island. Og det er passende at Snorres venner etableres den dag da selve kulturgiganten Snorre Sturluson ble født. Snorre som på en gang var ordets mester og åndens mann. Han som slår lyd for det som binder oss sammen her i Norden, vår felles historie, språk og kulturarv. Han som bidro til verdenslitteraturen på et språk som vi stadig kan nyte å lese her oppe. Til tross for at det dype hav skiller oss ad, har vi alltid kunnet finne vei til å møtes med hverandre, enten her i Island eller i Norge. Og her har vi kunnet utveksle tanker, meninger og holdninger på et nordisk språk, våre språk. Kvaliteter som jeg verdsetter høyt. Det var fremsynet og visjonært da den norske og den islandske stat i 1948 stod sammen om å etablere et norsk studium ved Islands universitet. Formålet var å gjøre det lettere for oss islendinger å kommunikere med frendene på norsk, og å give oss innsikt i norsk litteratur og kultur. Samtidig var det tidens tegn at man efter krigen lagde stor vekt på å styrke båndene mellom de nordiske nasjoner, ikke kun de norske og islandske, men mellom de nordiske nasjoner. Vi hadde erfaret at vi ingen steder i verden har bedre venner enn i hverandre. I 67 år har denne undervisning funnet sted, og vi har stått sammen om den til gagn og glede for oss alle. Det er derfor med stor sorg at vi nå ser i øynene at norskfagets fremtid er usikker. Det ville være et stort tap for oss alle hvis vi ikke enes om å sikre norskstudiets fremtid. Norsk språk og kultur var aktuelt her for oss islendinger efter krigen, og det er det stadig vekk. Vi vil ikke og kan ikke unnvære hverandre. Det er mitt håp at etableringen av foreningen Snorres venner blir et vendepunkt, og at foreningen blir en slags forstbroderskap som formår med engasjement og handlekraft å endre kurs. Således håper jeg at det vil lykkes foreningen at fremme viden og interesse for Snorre blant nordmenn og andre, og for alt annet godt som knytter oss sammen i fortid og nåtid. Dessuten er det mitt eneste håp at man forklarer det for nordmennene at i Island er vi interessert i å vite hva det blir sagt og skrevet i Norge. I den sammenheng er norsk språk vår nøgle. Mine beste hilsener og ønsker går til alle kjære Snorres venner i Bjørgvin, og samtidig ønsker jeg foreningen all hell og lykke i det viktige arbeidet der venter.